Hvert år må tusenvis av elever skrive særoppgave på skolen. Men å velge tema, det er som å velge nåla i høystakken. En dobbeltime hver uke skal jeg se nærmere på et valgfritt tema. Som noen hjelpsomme forslag på forslag til særoppgave for deg. Dagens valgfritt tema varte fra 1940 til 1945. Altså bare fem minutter. Nei da, fem år. Og heter selvfølgelig andre verdenskrig. Arnfinn Moland, tusen takk for at jeg vil komme. Læreren sier at det er veldig viktig at vi får høre mest mulig om hva som skjedde under krigen fra dere som opplevde den, før, dere liksom, før det blir for sent. Jeg er ikke veteran, men det er veldig hyggelig at du kom hit, for jeg kan litt. Ok, men du opplevde ikke krigen? Jeg opplevde ikke krigen, nei. Ok, ja. Men du kan mye om krigen? Jeg kan mye om krigen, det er veldig bra. Så det er uansett viktig å få høre mest mulig om krigen fra deg før du dør? Helt riktig. Yes. Jeg vet aldri hva som skjer. Nei, ok. Har det vært flere andre verdenskriger? Nei, det kan bare virke sånn. Det er en annen verdenskrig. Så var det en første. Hvilken er den andre verdenskrigen? Den begynte 1939 og sluttet 1945. Ja, det er andre verdenskrig. Det er andre verdenskrig. Men så sa du det var en annen verdenskrig. Altså, den annen verdenskrig er egentlig korrekt. Den annen verdenskrig, så skriver det ned, men altså, det er jo samme. Ok, men så har det vært, det har vært andre verdenskrig enn andre verdenskrig? Det har vært den første, fra 1914 til 1918. Men bare en annen verdenskrig? Det er bare en annen verdenskrig. Og det er første verdenskrig? Nei. Greit, vi går videre. Hvem satt på Grini? Det var opp mot 20 000 alt i alt gjennom krigen. De hadde altså gjort et eller annet som okkupasjonsmakten mente var ulovlig, og så ble de arrestert. Ingen lov og rett satt inn på Grini, og der satt de. Så de som satt på Grini var egentlig en slags krigshelter? Ja, i høyeste grad. Yes, bestefaren min satt på Grini. Ja, ja. Yes, da er han... fra 1946 til 49, tror jeg. Da er han vel ikke akkurat i samme kategori. Ok, men de er fortsatt krigshelter i hvert fall? Nei, egentlig ikke. Du blir ikke krigshelt av å støtte fienden, for da ville det jo være merkelig. Nei, men der var i hvert fall farfar. Ja, synd. Ok. Ok, Arnfinn Moland, tusen takk for at jeg fikk lov å komme. Og i stedet for blomster så har jeg faktisk kjøpt en bok. Håper at det kan være noe for deg. Det er en bok om Gunnar Sønsteby, den største krigshelten fra 2. verdenskrig. Ja, men det var et godt valg, altså. Yes. Det var det jeg kjenner faktisk han som er skriven også. Ok. Her av. Hva da? Oh, ja. Av Arnfinn Moland? Ja. Shit, hvem er det? Er det deg, det? Det er meg, ja. Shit, ok. Shit, sorry. Den bare lå i en sånn 20-kroners kul på bokhandelen. Sånn. Det bare tok ned der. Shit, det så jeg ikke. Yes. Ok, men jeg håper du liker den. Eller det kan passe. Kan du klikke på meg? Nei. Tusen takk skal du ha. Greit. Takk skal du ha. Ok. Ha det bra. Takk for at jeg kom. Ha det bra. Du kan bare signere den, så har du den signert. Ja, det kan jeg jo. Yes. Ok, ha det. Ha det godt.